Hejsan! Torsdag igen! Brang! Och själv om jag sa att jag skulle på höstferie den dagen här så var det inte det. Det var så mycket annat som skedde så när vi ska stänga hytta och ta upp båten så är det för att det sker på lördag. Så vi tar en dagstur, det är inte längre runda. Så det går fint. Så därför så sitter jag här då. Så hoppas jag att någon har fått det med sig så där är en eller annan där ute i natten. Det är ganska mörkt ute här nu, själv om klockan är bara 8. Som är där och följer med. Vi ska prata om en ganska intressant, speciell ost. En fransk ost. Mm. Jag syns det, jag har visst sansen för fransk ost. Jag har sansen för brittisk ost. Jag har sansen för norsk ost. Men det må jo innrømmes at tradisjonen for å lage ost eller yste er ganske mye lenger sør i Europa, for så vidt også på de britiske øyene. Sannet nå det. I dag skal vi til Frankrike, vi skal til kanskje det som enkelt oppfattes som et favorittområde, det er vel ikke helt gærent det. Vi skal til det som gjerne blir omtalt som Savoie, men Savoie er jo to deler. Det er Savoie, og så er det Haute-Savoie, altså øvre eller høye Savoie. Så Savoie ligger jo på en måte ned mot Rhonedalen, og strekker seg litt sånn opp til det begynner på fjellet, og så har du Haute-Savoie som da inkluderer dels Mont Blanc, og dels det som heter Før Alpene, Pre-Alps, som er fjell som ikke nødvendigvis er så høye som Hovedalpene. Det vi skal smake i dag, skal vi se her nå, som jeg finner frem til det, der var han, er Chevrotin. Og av det kan man jo greie å lese seg frem til at det er en geitost. Den er fra Haute-Savoie, selv om i Båg, massivet, så et annet fjellmassiv som ligger i Savoie, kan man også yste Chevrotin. Men min Chevrotin er fra Haute-Savoie, den kommer fra Arabie, fjellrekker. Og da heter han jo også Chevrotin de Saravie. Det er fjellrekke som tilhører disse her pre-Alps, altså før Alpene. Og der høyeste fjellet tror jeg liksom på 2700 meter. Det er jo ikke så gærent det sammenlignet med norske forhold. Unnskyld. Og så er det jo det som er spesielt med Chevrotin, at det er utelukkende en gårdsost. Ingenting annet. Kan kun lages på gårda, kan kun lages av melk fra egne geiter, og disse geitene skal i hovedsak være alpine da, på engelsk, jeg vet ikke hva det er. Blir på fransk, kanskje det blir alpin eller noe sånt, det er en rase, og det skal det i hovedsak, ikke 100%, men ikke så langt unna heller, for å si det sånn. Så det har sitt eget, altså har beskyttet opprinnelsesbetegnelse, så det heter på norsk, altså AOP på fransk, PDO på engelsk, det har hatt siden 2002, så sånn sett er ikke den så haugammel da. Og min ost, som dere kanskje ser der, blir modnet hos Savoie-modneren par excellence, Joseph Paccard, som holder til i Manigault. Det er litt lenger vest, blir vel kanskje til da, nå går det litt nord kanskje, nei? Ja, nordvest. Det er ikke så langt fra Manigault til Haute-Savoie, det er på en måte på den siden av, på vestsiden av fjellet, og så har du sånn langs med grenser oppover mot Mont Blanc på andre siden.
Så då vet dere det, Joseph Paccard spesialiserer seg på modning av oster fra Savoie, og han modner blant annet den fantastiske osten Manigodin, som vi tror vi har hatt her. I hvert fall så ligger det en video ute på YouTube som omhandler den osten og dens historie. Sånn er nå det. Som sagt, gårdsost håndlaget. Altså her er ikke noe sånn automatisert gårdsysteri. Den er håndlaget. Og den har vasket skorpe. Hvis du kjenner osten Revolution, så er på sett og vis Chevrotin en Revolution av geitemelk. Enkelt og greit. Så den er veldig lik der da. Og liksom sånn, når det ser dere ut, er noe der å pakke ut denne kornen. Nå ligger den jo... Sånn, du kan ta den. Der er det sånn litt av tre plate på toppen her. Sånn, så det er jo veldig likt Revolution på skorpa. Den er presset, men ikke kokt, så det heter på fransk. Så da er den halvfast eller halvmyk, alt dette som hvordan du liksom tolker det da. Og er den størrelsen her, det her er 11 centimeter. Så den kan være fra 9 til 12, den her er 11, den kan være fra 3 til 4,5 centimeter høy. Og den her har jeg målt til 4. Så den er innenfor, sånn som det skal være. Så osten, den er for så vidt ikke noe sånn gammel sak. Den modnes mellom 3 viker og 1 måned, ikke noe lenge. Så det er jo en fin ost også på våren, kanskje spesielt på våren og sommeren. Det kommer fort på markedet når sesongen begynner. Så det er jo bra. Sånn normalfett, det blir jo laget av heilmelk, eller heilmelk, det heter vi ikke det da, full feit melk. Så fettprosenten er rundt 25%, sånn som man måler altså næringsinnhold. Sånn i gamle dager i ost så målte man jo altså fett i tørrstoff. Så det heter, og da er det 45%. Men det gir på sett og vis ikke noe sånn spesielt mening i dagens samfunn hvor vi er opptatt av næringsinnhold, fordi at det krever jo at du vet hvor mye tørrstoffet er. Og så må du jo regne det om i totalvekt, altså det er litt sånn hjelpeløst i dag. Så Haute-Savoie og litt i Bogfjellet i Savoie, men kjerneområdet er altså Arabi fjellkjeder, da. Det er jo en fjellkjeder som går fra nord til syd der oppe. Så ja, og er da en av mange fantastiske oster som kommer fra Savoie. Det er jo et eldorado av ost. Og det som er det fine med disse Savoie-innbyggerne. Det er jo ikke så lenge siden Savoie har vært fransk. Det har skjedd i 1860. På folkeavstemningen så har det vært eget land, eget område, selvstyr, altså kongen av Savoie gikk jo sånn sett fra Valence, tror jeg, opp mot Genève, og så ned over hele Piemonte og ned på helt Øst-Frankrike langs med det som i dag er Alpes Maritime, ned mot Nice og øst mot Genova. Der var det et annet kongerømme, men Piemonte tilhørte i sin tid Savoie. Så ja, det har vært litt sånn styr opp gjennom tiende der, frem og tilbake, men i 1860 så stemte de at de ville bli franske. Så sånn er det. Jeg må litt av. Kan vi smake på det her da? Har fin ostekniver. Dere ser at det er en Laiol.
Det är också en ost. Lajolpastost från Auvergne. Det heter sig det, om det är sant, det vet jag, men det heter sig det att disse landarbeiderne i gamle dager, når vinteren kom, da var de tydeligvis ikke der og lagde, jeg vet ikke om de lagde ost i det hele tiden, om de faktisk bare var landarbeidere, så de hjalp til på garen, så da, det ligger jo oppe i fjellet, så der var det vel vinter og lite å gjøre. Da dro de sørover til Spania, til Sydspania, og så jobbet de der, og der lærte de altså å smi kniver. Og så tog de med sig den kunnskapen hengen, og så begynte de å lage kniver. Så Lajol er en kjent ostekniv, og mange andre typer kniver også. Så jeg er for så vidt opptatt, mest opptatt av osteknivene da, i den sammenheng. Så, men ja, flotte kniver. Om denne historien er sann, det skal ikke jeg si. Men det er sant, jeg har hørt den. Andre har kanskje en annen historie å fortelle. Så, men sånn er det med ost. Det er mange historier. Noen er sanne, noen er bare morsomme. Noen er ingen av delene. Sånn, så nå ser vi av her litt. Slik ut. Å, fin kniver. Det er ikke så ofte jeg bruker den her. Ja, flott. Det er jo, altså, du kan jo si at det her er jo en slags skjevr. Og det ser jo ikke mye ut som en skjevr, den er jo litt gulere i, sånn, litt gulere i fargen, altså den er off-white eller mot, nå må jeg se på den her, mot liksom sånn elfenbeinsfarga, har litt sånn hull i seg, og du kan si den har på en måte litt sånn brie-konsistens, litt fastere rett nok, men det er litt sånn, typisk sånn halvfast, som du også finner for eksempel i oster som Sanecter, for eksempel Haute-Savoie tilsvarende, som er på samme område, i hvert fall Haute-Savoie i stor grad. Så veldig fin konsistens, men ikke typisk skjevr, altså sånn geit og sånn som vi kjenner skjevr fra Loire, Burgund, eller Provence, eller slettene vestover langs med Pyreneene på nordsiden av Pyreneene. Det er helt annet ost. Ja, veldig sånn delikat duft av den, dufter litt sånn melk, og så er det jo en ost med vasket skorpe, så den har jo litt den fjøs lufta som den skal ha. Ellers så hadde det jo ikke vært morsom. Hvis det er noe jeg lukter på fingertoppene, så kjenner jeg jo det. Skorpa er for så vidt relativt tørr, altså det er ikke noen sånn epoas i styroveren. Det å finne fram, altså hvor kameraet er, det er helt håpløst, liksom sånn, der har dere osten, og så kan dere se den der, få litt innblikk her, kanskje litt dårlig lys, ja, sånn, der, ja, så resten av familien vil nok si at den lukter ganske sterkt, for å si det sånn, jeg synes at den er mild, men der er typiske fjøsaromaen i den. Så, men melk også, det er melk, og det er geitmelk. Sommerblåsjon, veldig mild. Veldig fin, en tydelig melketone. Litt sånn blomster. Kan man si det? Ja. Fjøs. Litt geit, men ikke mye. Det er ikke noe sånn utpreget. Du skal være ganske fintfølende, altså det er ikke sikkert det er fintfølende overfor geitmelk, men ja. Nydelig godt. Veldig sånn fin konsistens. Veldig sånn kremete når du får den i kremete var kanskje ikke rett ord, men veldig sånn mjuk og behagelig.
Jeg kan godt diskutere om den halvfast eller halvmyk, og jeg vil nok lande på at den halvmyk. Den franske definisjonen på den jo presse non cuit, altså pressa, men ikke kokt, så det heter. Og når de er litt sånn spesifikke på det, fra det området her, så er det fordi at alt på ostene er jo både pressa og kokte. Kokte. De er jo ikke det. Men ostemassa blir varma opp til 55-56 grader sammen med mysen. Og det er for å få ut litt mer myse fra ostemassen da, før de øser den over i en, formene. Fordi alpostene er jo faste, og da skal de ha forholdsvis lite væske. Jeg vet ikke hvor tilgjengelig denne osten her er utover i vårt landstrakte land. Jeg har kjøpt min på Galoppen i mathallen. De har den, og de har, se her, liksom sånn, ja, de ser ikke det. Det er helt sånn, på fingrene. Ja, det er ikke så interessant, kan tenke meg. De importerer jo osten selv, de da, så de har sånn, av og til andre oster enn andre ostebutikker har. Så bor du i Oslo, så hadde jeg tatt turen innom dit hvis du har lyst til å smake den. Og det anbefaler jeg absolutt. Hva drikker du til det her? Jeg drikker altså vann på en torsdagskveld. Det er sånn det er. Det er hvitvin fra Savoie, hadde passet fint. Jacquard-druen fra, ja, jeg vet ikke hva område man skal sånn tenke det da. Nå står det jo litt stille for meg, men litt sånn rundt Chambéry, sørvest for Chambéry der. Det er jo Apramont, kanskje, ja, Chaka for Apramont. Det tok litt tid her. Alternativt, på den røde siden, hvis du skal være lokal der, så av drua Mondeus. Har ikke du smakt det, så må du smake det. Det synes jeg er fantastisk. Det er veldig lokale drue. Og Savoie har noen flotte viner. Det er kanskje ikke de på en måte, det er ikke noen store første kry, Bordeaux eller Burgund eller Grand Cru eller noe sånt. Men de har veldig gode særegne viner, de er friske. Mondeus kan jo være at den trenger litt tid av og til, men den er veldig stedegen til det området. Det er ikke så mange hektar av den sånn, hvis man ser litt sånn stort på det i verdenssammenheng, den blir dyrka, så hvor den blir dyrka. Så Gonnet er en produsent du godt kan prøve ut, som har en fin Mondeus, hvis det ikke tar helt feil. Nei, det har han ikke. Der tar jeg feil. Det var jeg annet, tror jeg. Så, men det er noe så. Prøv en rød mondøseform på pole, i hvert fall på enkelte. Sånn er det til. Alternativt da, en bit fra Savoie. Ellers Côte Rhône, Saint-Joseph, som også er i Rhône, i Nord-Rhône, kan du jo prøve. Jura er jo nabodistriktet og har masse fantastiske viner. Jeg var på en smaking i går, da hadde vi Etoile fra Chardonnay, fra Rollet i Jura. Flott produsent. Jeg hadde veldig hyggelig smaking hos han for noen år siden. Så da har vi vel liksom noen forslag til valg av drikke. Og hvis ikke det passer, så drikker jeg vann, og det fungerer. Det gir rom for osten til å blomstre så mye den orker og vil. Alternativt så kan du altså drikke te. Det anbefaler jeg jo absolutt. Med melk, vil jeg si da. Den tåler melk og melk. Ikke så satt som Darjeeling, for eksempel. Ja. Så sånn det er.
Så da tror jeg vi sier det. Takk for I dag, og ønsker velkommen tilbake neste torsdag. Jeg skal finne ut hva vi skal servere I god tid for det. Det kom litt brått på I dag. Unnskyld. I og med at planen faktisk var å dra tidligere I dag, men det ble utsatt så. Da blir det litt mer sånn terrassesnekring I morgen tidlig. Og så blir det jaktstol på lørdag for å ta ut planten da. Så sånn det. Så takk for I dag. Kos dere. Ta vare på hverandre. Hold distanse. Vask hendene I det hele tatt. Slik at vi greier å avslutte denne pandemien snarere heller enn senere. Ha det så godt.